Jeg har trykt da. Ikke noe nytt som dum. Jeg putta! Det skatte på Sotra! Men hvordan skal vi komme oss til Sotra? Jeg kjenner jeg så veldig bra. Hvordan i faen skal vi komme oss til Sotra nå? Jeg vet ikke. Eller... Vent. Vi har jo en til båt da. Men den er liten. Hæ?